¿En hotel? Nei, det er jo en morsom greie. Nei, den er ikke vanskelig. Du lager en loop da, på tauet, fordi at da kan du stramme tauet gjennom det øyet, og så knyte fast da. Hvis man ikke har vært på Biltema og kjøpt seg en sånn strammestropp for eksempel, så er det jo nyttig å kunne den da. Altså i stedet for at jeg skal måtte lage knuten sånn rundt på skuldra, og så liksom komme med den vrien som de gjør på videoen, så Ylvis. Dette er en komplisert måte å gjøre det på. Mye raskere måte å gjøre det på, det er å bruke for eksempel den måten her å gjøre det på. At du trer over den sånn, og så har du en tilsvarende som er veldig så god og like god, som du kan bruke som på samme måten som trøkkesits. Og dette er jo også en slags trøkkesits. Det er jo oftere at du kommer ut for eksempel at du er på et party, redd for å sette fra deg glasset på bordet og ødelegge bordet, eller varm kaffekopp. Så er det mye bedre å lave denne her. I stedet for trøkkesits, så kan du lage da en tyrkematte, som ser sånn ut. Som er jo da mye, mye søtere. Ikke sant? Det er bare satt sammen av litt flere halvstikk. Legge den på bordet når det er å ha et sånt tau i lomma. Ikke sant? Sette kaffekopp på, eller kjelen, eller drinken på, så du ikke får merke på bordet. Mye bedre. Ylvis, kjør på. Lag denne her. Den skal du lage på under 3 minutter, selvfølgelig. You got your trucker's hitch.